Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life so unpredictable. Take control of my... Rekord den nå. Ok, vil du ta introen? Nei, jeg vil ta inn, ja. Ok. Hallo, Rusebo 35 her, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så spiller vi Bed Wars på Pepe Heroes sammen med Schler Andreas. Halla! Og da er vi jo kommet i gang. Har du noe strats? Noe... Ja. Skal du løpe inn i mid? Ja, jeg kan gjøre det. Ok. For dere som ser på min kanal, gjerne er det å sjekke ut Vold 35 og kommentere om dere har lyst til å se mer med Vold, så kan jeg sikkert få ordne det. Ja, det samme slår han også, så link ligger i beskrivelsen. Så gå se på han, han har akkurat rundet 1000 abonnenter. Det er utrolig sikk. Det er sikk. Ok, skal jeg lage armor og sånt til deg, vel? Ja, du kan gjøre det. Men vi kunne tenkt på senga våre så. Ja, jeg kommer ut med, har du mange nok blokker da? Nei. Her ligger det flere blokker, hvis du trenger. Ok, takk. If you trenger, ok. Jeg er ikke så god på det her da, men jeg har, ja. Lenge siden jeg spiller Minecraft. Sånn, hva skjedde nå? Du har ikke vår, nei, ok, nei, vi er gul. Det er ikke vårt. Greit. Jeg fikk, jeg vil gå tilbake til middag og holde gullet, du. Skal jeg? Ja, gjør det. Ta det her, da. Du, de kommer! Du, han er nå! Der, da. Ok, herlig. Du, jeg er low, da. Jeg trenger food. Food. Lager. Ok. Du, det kommer en dude. Hva er det nå? I mid. Vi skal klare å vinne her, ass. Yes, jeg tror den. Tok du den? Ja, jeg tok den. Ok, hvor mye gull trenger du for å lage det du skal ha? Bue, så trenger vi 4. Ok, for her har du 8. Nei, men jeg har pil. Jeg trenger mat! Har du noe? Åh, hjertelig. Vi må få spørre så ikke vi blir bow spammet. Nå kommer det, tror jeg. Nei, hallo! Jeg dør! Andreas, hvor er du? Jeg kommer. Ok, jeg går tilbake på basen, jeg. Jeg tok igjen. Nice. Ok, jeg løper tilbake igjen. Jeg må bare ha meg noe. Det er kun en rød som har noe støff, da. Ja. Ok. What? Hva er med iron, da? Støv. Ok, jeg lager meg en kiste, jeg. Fordi det virker som vi trenger. Filmer du med facecam? Ja. Ok. Det gjør jeg også. Nice. Ok. Ja, hva trenger du? Er det noe du trenger? Nei. Nice. Jeg tenker å lage meg noe fed. Også, jeg vet liksom ikke, bue trenger vi. Eller jeg da. En hjelm. En hjelm? Trenger du det? Ja. Ok, jeg har en som jeg laget til deg i sted, men jeg tror jeg plukket den opp med du. Det var sånn dårlig hjelm da. De løper inn til mid! Kom igjen da. Åh, vi er PvP-heroes. Vi er for gode. Åh, fy søren, jeg er dårlig bunn, ass. Traff den jo. Traff den to ganger, jo. Nei. Rip. Ok, er det bare også de andre igjen, eller? Nei, også... Hva skjedde med grønn, egentlig? Eller blå? Nei, det er ikke noen, da. Nei, ikke akkurat nå. Å nei. Hva må jeg til etter? Jeg lager med OP-bue. Gjør det. Altså... Ok, jeg laget faktisk en bue som jeg ikke har trengt, da. Legg ned kista, så har vi en tilfelle noen dør. Det står kista ved siden av... Ja, jeg tok den. Nice. Ok, oi. Trenger du mer gull, så har jeg 8 gull nå. Jeg har en del. Har veldig bra støff. Det er bra. Vi skulle ha prøvd å tenkt å ta rød, faktisk. Ja. Hvis vi sparte enderpearls, så kan vi jo...
Snike oss inn, da. Jeg la Energist i... Fysa. I midde. Jeg gjør det. Har du lagt... har du lagt det i spåna? Ja, her. Ok, nice. Jeg legger det der. Men... skal vi tenke på defense senga våre så, eller? For det jo, ja, det burde vi. Det er jo en viktig del av Bedores. Ja. Vet du om noe... Skal vi sette kiste rundt, eller hva er det? Ja. Ok. Gjør det, du. Skal jeg gjøre det? Ja. Da må du komme til mid, da. Ja, jeg kan gjøre det. Jeg skal bare legge... Støff og sånn i kista. Bare... gi meg et minutt. Jep. Fy søren, han... Han gir seg ikke, han er det der, ass. Bare gå tilbake den, så holder jeg her, ja. Ok, rett, nice. Pass på så du ikke skyter med det. Det ser ut som de har defendet en del med kista, som er veldig bra. Ja, jeg gjør det. Ja, nice. Det er jo ikke sånn... What? Iron koster, ja. Jeg glemmer det. Ok, jeg skjønte ikke sånn. Har du din beste chestplaten? Nei. Det er belag. Hvis du har nok iron til deg, så kan du belag din. Ok, ok, ok. Nice. Jeg føler det er veldig dårlig der, men vi prøver. Ja, det er bra. Sånn, og så må jeg ha noen flere... Noen flere blokk, sånn. Nå kan jeg lage deg... beste rustninger, om du vil. Trenger vi da? Du kan lage deg, jeg har det, så... Og du har det der, ok, nice. Det er bare å stekke oss opp. Jeg skal lage meg chestplate og pakke den. Nå går det inn i mid, da. Oi. Det var kanskje veldig dumt av meg å gå fra mid. Han har bu også. Jeg dør. Hjelp. Jeg tar den. Han er litt low nå. Tar du den? Nei, jeg er så dårlig med bue nå. Jeg er så dårlig med bue. Ok, jeg blir mid, jeg. Bare fortsett å beskytte bua. Nei, bua ser jeg senga. Der var rød sin ut, da. Nei, blå sin, mener jeg. Det er jo kun vi som er to på laget, da. Så vi har en stor mulighet til å klarere. Ja. Ok, skal du eller jeg gå tilbake og beskytte senga? Du gjør det. Ok. Men er senga til rødt tatt? Ja. Nei, blå. Men vi fikser det her. Ok, jeg trenger... Åh, det her blir skikkelig stygt. Det fikk jeg. Det er bare en igjen, da. Er det? Ja. Så der. Ja, det. Legger du noe iron... Nei. Ta så legg noe gull i kista. Ah, du løper for å ta den? Jeg skjønner. Han er defender veldig bra med sånn kist. Ja, hvor er den da? Det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke. Hva så gjør den? Jeg tror ikke han er her. Eller står han inne ved... Ja, han er i gymse, sikkert. Ja, han, kanskje... Ja. Da er det å finne han, da. Sjekk om han er inne her, da. Kan være han har gravd seg inne. Ja, nå må vi passe på litt at ikke han tar senga våre, så... Ja, skal jeg gjøre det. Jeg lurer på han egentlig. Nei, det lurer jeg som er på. Hvor er senga våre? Hva er basen vår? Det er her, det. Den er her. Ja, ok, ok. Se at det er sånn gul sånn flagg, eller på en måte. Ja, stemmer det, ja. Nice. Jeg lurer bare hvor han er, jeg. Her er han. Der, ja. Ok, så. Jeg bor hos på hjemme, jeg.
Gjør det. Har du senga? Okay. Nei, så sant. GG da. GG. Det var et ganske bra game egentlig. Ja, det var det. Jeg klarte det her bra. Ja. Ok. Det var jævlig bra, Vold. Jo, takk du også. Ja. Så, yeah. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Gjerne til å sjekke ut Vold 35 på YouTube og gå og sjekke deg. Så, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Legg en like, kommenter og... Gjerne kommenter. Og sjekke slere, Andreas. Ja, gjør det. Så snakkes vi. Ha det bra. Ha det.